Chocó. Denn Edward. Esto es poco lo Spamman rosta till ryffaren. Är du klar var? Om du ropte sånt drit på en gång va? Hvor dette er nå, hva? Det var på... Vi var på Rea, da. Ja. Hva var Eier her nå, da? Jeg tror du var det her. Ja, altså, var det i år, eller var det i fjor? November. Ja, november i... Ja, sist gång det var Area, liksom. Ja, 2018. Ja. Hallå. Hallå. Hello, Budo. Legenden är här. Legenden är här! Så, vi ska spela Blackout. Jo, det går an. Ja. Jag tror han, då är vi, då är vi multiplayer då, man. Eller Siege, eller... Jag är snart klar för klattring här nu. Är du det? Är du klar med imorgon? Nej, kanske inte så klar då, men det börjar att bli. Men jag, också, jag har planer då, jag håller på att... Jag hatar att det är när jag sitter i bilen liksom, så brukar jag massa tid kvar då på ingenting. Därför så är jag i bilen sån här nå greps så du klämmer samman liksom flera gånger för att styrka greppet. Är den så då sitter jag fram och tillbaka i bilen. Jag sitter i bilen fram och tillbaka i bilen och kniper på den då. Och så ska jag köpa egna klatterskor så jag sett på. Nice. Och så tänkte jag ett halvårskort då. Det blir dritcheckt då, vi kan se klatter i lag sån här tid. Ja. Varför är det... Ser du inte sån...
Så er det ikke sånn gul advarsel-greie på min? Daniel, stopp matchmakinga litt da. Da! Slutt ut! Slutt ut! Those reflexes, bro. Dere ser... Hvorfor ser dere også at det er sånn advarsel-greier? Ja, det blir the game art. Nå, du... Det er sånn helt seriøst. Hvis det begynner å gå overalt... Hei, har du kjøpt med en game mode nå? Bare snart med en kniv. Hva er det da? Nei, det er den som viktigste av meg. Fann ikke noe jeg får, liksom, å skrive. Hva heter det da? Heter Ambush. Det er Blackout. Ambush? Det er faktisk dritt bra. Jeg fikk min første quickscope. Jeg quickscopet sjåføren i et helikopter. Og så droppet. Kan jeg ikke klar, liksom? Kan jeg starte, eller? Ja, klart. Tog du snappen min, vet du? Skal se hvor snappen er nå, Daniel? Åh, jeg er sånn den her nå, ja. Ja, sånn er jeg. Her da, jeg var på klatring i Stara, en liten stund. Men jeg klatret hver dag, jeg tror faktisk hver dag de siste to ukene. Og jeg er så støl og så låg, og har så mange sår på endene. Så jeg klarte ikke mer enn level, det er sånn nivå 3 løyper. Det var sånn, jeg datt ned en halv meter da, og så ble hele kroppen min dette sammen. Burde så level 3 løype? Ja. Det var sånn, eller nei, jeg klarte 6 her da. Men det var liksom, det var så lågt i fingrene, og jeg var så kald og støl, og... Så jeg tok, eller jeg klarte det bare sånn 15 minutter i dag da. Men det som er litt nice når du er årskortet, at du slipper å tenke bare, ja, jeg får klatre i sånn 2 timer. Ja. Sitte i en dagskort, liksom. Ja, men, jeg bruker liksom stikke inn, ja, når jeg vil. Og hvis det liksom er bare ventet sånn 15 minutter på noe, så stikker jeg bare på klatre inn, altså. Ja. Og så er det dritkjekt, da. Du vet så her... Jeg vet ikke om du har sett det, men der disse pinnene står inne i veggen, da. Så skal du ta pinnene ut, og så skal du ta den opp og liksom ta neste hull. Vet du... Ja, jeg prøver den på. Ja, det da. Så jeg fikk... Når jeg først begynte å klatre, da, så fikk jeg ikke meg noe langt opp, da. Nå får jeg meg helt opp, da. Og det er sånn 20 trinn. Og det tar ingen problem å liksom hoppe over 2 eller 3 trinn. Åja. Det er nice. Ah! Hvorfor tar det så lang tid? Ja, vi er sammen på crossfitene også, bare at det er masse vanskeligere da, for det er så masse mindre hull, så det må være mer precis. Ja. Det er også små hull på... Nei, vet du hva, det er faktisk noe så... Du har litt... Du kan ha litt flaks med... Ja. Og så er det avrundet inn i, liksom. Vi ser på crossfitene er så lite brukt at det er helt firkant. Ok. Jeg tror at det Black Ops har litt mentale problemer. Hva du sa? Hva selve spillet er det? Er dere inne i gamen? Vi er inne i gamen, vi er i game. Åh. Jeg har vært i sånn loading screen og sånn drit lenge, og så nå fikk jeg Black Ops. Åh, jeg trodde jeg så det til meg. Åh. Kjenner jeg ikke noe sånt, Tora? Nei, jeg skjønte meg en gang når du... Du sto og danset foran meg en gang. Ja, ja, da så jeg til slutt at det var deg da. Vil dere invite meg igjen? Jeg skjønte at du ikke var i gamen, Roan, når du... Nei, jeg tror ikke flere... Han var i lobbyen nå. Ja... Jeg skjønte det når du spurte om hvorfor det tok så lang tid. Du er en skikkelig kloking, du, Mark. Du er skikkelig smart, du, Mark! Aha, yes, du kan bruke så lang tid på å legge deg ned. Ja! Hvis zonen er blokka. Oh. Er det flere plasser igjen inn på... Nei. It's full. Ok, guys, ok. I have a great idea. I will invite you, and you will join me. Yeah. No. Oh. Stupid. No, Consuela, don't like it. Then I will be back in 6 minutes. See you.
Fucking scared me. Got you, my freaker. Oh. Got you, my freaker. My freaker. Got you, my freaker. Mama freaker. Mama freaker. In my freaker. Yo. Yo, bro. Amigo. Chicka glow. Det var så lenge du ble støtt av en av dronene. Holy shit, det er sånn 7 minutter. Ja, det var ganske sykt. Fy faen, jeg sto gjennom hele driten. Du har drit lenger. Hørlig. Skjedde det? Hva skjedde det da? Hva? Nei, de bare ledde, og så bare ser jeg en fyr dyr... Nei, ser jeg en fyr dør rett på rommet, og så begynner de å le, og de bare... Ah, ja. Han er nå, hva heter han mobberen på Simpson? Bart? Nei, hva heter han? Han tjukke? Ja. Jeg ser faen ikke hva han heter. Jeg ser ikke på det Simpson, så jeg vet ikke... Det er helikopteret skal ned. Jeg skyter deg! Det går faktisk an å treffe dem med vanlig pistol. Faen. Come on. Hva er det som går live? Skyt ned et helikopter nå, Mats! Jeg har tom for det, du skyter den. Mandela. Jeg tror det. Come on. Yes, I think so, yes. Ok, nå skal jeg ta den. Skyt ned helikopteret da, Mark Josva. Marka Josva? Mark, kom og skyt ned helikopteren da, Mark. Mark, skyt ned helikopteren da. Done. Gosh. Mark, kom og spise middag. Faen. Hva sa mamma det? Hørte ikke det? Hola! Sorry. Jeg hører ingenting. Ikke når jeg har på headsetet. Vi er snart ferdig nå. Det blir så sykt. Nei! Jeg skulle til å bruke special abilityen. Det er 2 kills igjen. Hva det er da? Special abilityen da? Dine her nå. Ja. Skal du bo? Your deck is now a noob! Men så seriøs er det opp, du? Jeg hørte ikke det. Se den der da. Jeg er bare skutt for å si, ja, bare, don't take me, bitch. Hva er det, Spitfire, du, ja? Er det bare meg som ser inn i en statue, eller hva det er for noe? Ja, det er det, man. Det er bare du. Mamma? Sa du noe? Sa du noe? Nei, nå tror jeg det begynner å bli gal, man. Ok. Jeg hører mor din ute på det. Nei, for det var noen jeg snakket med som sa at jeg sa noe, og du sa noe til meg, for jeg hører ingenting innenfor headsetet. Wow, skyld på oss da, Mark. Fy faen. Nei, det var noen jeg snakket med som... Det var lite dårlig gjort, det var skyld på oss. Som sa at du hadde ropt på meg. Så sykt. Altså, du er bare snitt. Nei, bare glem det. Hun ropte ikke. Hva faen da, hva fikk Sami det liksom? Vettelig, ja. Noe det, ja. Jeg trodde faktisk ropte, for jeg kan ikke høre ting jeg har på headsetet.